Efeserbrevet 6, det handler om å stå imot rustningen. Du har fått åndens sverd, sier Efeserbrevet 6. Åndens sverd går ut fra din munn. Det ordene som du har i deg, og du taler dem mot, det er sverdet. Og det liker ikke djevelen. Når du kapper ørene, og du kapper beina, og det er makabert, ja. Men Guds ord er så kraftig, for det står at de er mektige for Gud. Altså når vi taler det, så gir vi Gud makt. Ja, men han har jo all makt. Jo, men han har gjort det på den måten at vi må forstå at nå er det vi som styrer her nede. Vi er både prester og konger samtidig. Vi er både prester, det vil si vi snakker med Gud, vi er sammen med han, vi tilber han, og når vi snur ryggen til og er her nede på jorda, så er vi konger. Da skal vi lære oss å tale. Da skal vi lære oss å tale Guds ord. Vi skal lære oss å tale til smerten, til plagene, og så skal vi ikke gi oss. For hva er det som står her til slutt? Fordi denne enken plager meg, så vil jeg hjelpe henne til å få rett. Hvis ikke, så vil hun slite meg helt ut ved å stadig komme hit. Og vers 6 sier, så sa Herren, hør hva denne urettferdige, han kaller han til og med urettferdig, vi er jo de rettferdige, ikke sant? Så det, han er både en urettferdig, en som ikke frykter Gud, og ikke tar hensyn til noe menneske. Det kan da ikke være noen andre djevelen Jesus bruker et bilde på her. Hør hva denne urettferdige dommeren sier. Skal ikke Gud skaffe sine utvalgte deres rett, de som roper til ham dag og natt? Er han ikke langmodig med dem? Jeg sier dere, han skal skynde seg å gi dem deres rett. Men når menneskesønnen kommer, vil han da finne troen på jorden? Og da tenker mange, vil da Jesus finne troende mennesker på jorden? Det er ikke det han sier her. Han sier, vil jeg finne denne troen? Den som står imot og ikke gir seg før du får tilbake det du har mistet. Og nå snakker vi i det åndelige. Og vi vet også at det naturlige kan hjelpe der også, ved å få seg en advokat, og så du står på din rett. Men nå snakker vi åndelige ting. Vi snakker om å ikke legge seg ned. Ikke liksom bare godta legens melding som sier at ja, du har fått kreft. Det er jo en faktaopplysning, men da skal vi underlegge oss Guds ord. Og så skal vi snu ryggen til frykten. For det er frykten er den første som kommer. Og Bibelen sier at frykt er også en ånd. Alt starter med det åndelige. Gud ga oss ikke frykten, eller motløshetens ånd. Det er noe åndelig som starter her i magen. Akkurat som jeg er helt sikker på at det var noe åndelig. Selv om det var en smerte, så var det sånn at det plutselig kom. Og så slapp det litt taket. Og så kjente jeg den kom tilbake et par dager. Og da måtte jeg faktisk stå imot den, og befale den smerten å forsvinne. Jeg sto fast imot. Og til slutt så... Plutselig så var det borte. Jeg har ikke kjent det etterpå. Og det samme skal du fortsette å gjøre. Du skal ikke gi deg selv om det kommer og går. Hvis ting kommer og går også, så er det også ofte tegn på at dette kan være åndelig. Du tror det er bare en fysisk smerte, men all fysisk smerte har sitt opphav i djevelen. All smerte kommer ut ifra syndefallet. All synd og smerte kom ikke før etter syndefallet. Djevelen er faren til alt, all elendighet. Tyven, heter han også i Johannes 10:10. Tyven kommer bare, si bare. Bare. Bare altså, han er ikke snill. Tyven kommer bare for å myrde og for å stjæle. Hva stjæler hva? Helsa di, pengene dine, relasjonene dine. Alt det som er noe flott, noe vakkert. Tyven kommer bare for å myrde, for å stjæle og for å ødelegge. Men jeg, sa Jesus, men jeg har kommet for at dere skal ha liv. Og liv i overflod, det er ikke måte på. Nåde over nåde. Halleluja! Gud er på din side, tenk deg det. Djevelen har tapt. Den eneste måten han kan overmanne troende på i dag, det er ved uvitenhet. Og derfor så står det altså at når såmannen sår ordet, så forklarer Jesus etterpå. Noe falt ved steingrunn, og noen her iblant høy og litt sånn, og det ble kvært av tistler og så videre sånn, og noe falt i god jord. Så sier han, det som falt i god jord,
Han sier at det er de som tar imot ordet og tror på det og forstår det. Så det handler om å forstå ordet. Det er derfor Gud har gitt oss bibellære, så når vi er her så er vi bibellære. Skal vi til India, da er vi evangelister. Halleluja, gleder meg allerede. Men du vet, det å være bibellærer, det å undervise, det å gjøre vanskelige ting enkelt, det kan hjelpe deg i dine studier. Når du sitter der ned med en fortelling, og så spør Den Hellige Ånd, hva er det som egentlig står her? Ta gjerne og les litt mer enn bare noen vers. Ta og les i sammenhengen også, så plutselig skal Gud vise deg hva som står. Vi taler, og Jesus sier, «Mon tro om jeg finner denne type troende?» Har de slippt taket? Har de overlatt alt til djevelen nå? At han får bare herse rundt med folk? Eller er det sånn at de står imot? Og jeg sier ikke at vi skal ha masse fokus på dette, men nå er jo dette en bibelskole, og derfor så bevisstgjør vi, avdekker, vi avklær mørkets gjerninger. Men øya våre er festet på Jesus hele tiden. Mens vi løper, Hebreerbrevet 12, ikke sant? Hvis ting henger seg fast på deg, enten det er synd eller det er ting, sykdom, så står det at vi løfter blikket, så ser vi på det fullbrakte verket. Vi ser på han mens vi løper, og da blir det bra, skjønner du. Vi gir oss ikke. Og her sier Jesus at skal ikke Gud skaffe sine utvalgte deres rett? Her er første misforståelsen. Nå skal vi ta en misforståelse her nå. Skal ikke Gud skaffe sine utvalgte deres rett? De som roper til ham dag og natt, er ikke han langmodig med dem? Da mikser man snørr og bart. For nå har akkurat Jesus pratet om en lignelse, mens her forteller han at det er Gud som skal gi deg dette. Men så vet de at etter korset så har vi fått alt. Hallo? Dette er før korset. Nå etter korset. Si etter korset. Da kom det en ny og bedre pakt. Så etter korset, da Jesus roper ut, det er ferdig, it is finished, det er fullbrakt på korset. Da sier han at det nå er all velsignelsen tilgjengelig. 24 timer i døgnet. Så nå trenger vi ikke å rope til han. Nå skal vi gå ut, og så skal vi stå imot. Nå er det vi som gjør det, og når vi gjør det, så opererer Guds kraft gjennom deg. Vi tenker at når vi maser på Gud, for det er det nesten han oppmuntrer til her da. Han oppmuntrer oss til å mase på Gud. Du da, din masekopp. Du skal ikke mase på Gud. Du skal tilbe Gud. Du skal ha fellesskap med Gud. Du skal være sammen med Gud. Du skal ha intim relasjon med han. Og mens du snur ryggen til problemet, smerten, sykdommen, utfordringen din, og nå så kjenner du troen reiser seg, og så snur du deg. Da har du vært prest, ikke sant? Men nå snur du deg, og så blir du konge. Det er helt kongen der, skjønner du. Musikk til arbeid. Vi er konger og prester. Det er fantastisk. Hør på den nå. Johannes 6,28 sier, da sa de til ham, hva skal vi gjøre for at vi kan utføre Guds gjerninger? Jesus svarte og sa til dem, dette er Guds gjerning. For vi er opptatt av gjerninger, vet du, mange. Jo, det er flere typer gjerninger. Nå snakker vi om at tale er en nytestamentlig gjerning, ok? I gamle dager, så da før korset, så måtte de gjøre forskjellige lovgjerninger for å behage Gud. Men i den nye pakt, så er det vår tale som er vår gjerning. Og det utfører gjerninger, hvis du skjønner. Men den åndelige Guds gjerning vi gjør, det starter her i vers 29. Jesus svarte og sa til dem, dette er Guds gjerning, at dere tror på ham som Gud har sendt. Og hvem er det, ja? Jesus. Hvordan kommer vi til tro på ham? Jo, Rombrevet 10,8 og sier, bare hør etter. Hva sier den? Ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. For dersom, det er en sånn to plugger på et støpsel for å få kontakt med strømmen i veggen. To plugger. Knekker du den ene så funker ikke. De har to plugger.
Den første pluggen tro i ditt hjerte. Og så sier han, og så bekjenner du med din munn. Der har du talen. Det vår nytestamentlige gjerning. Jeg tror, derfor taler jeg, sier 2. Korinterbrev 4. Når du står her, og du ser alt ferdig. Ja, de forteller om at alt så flott. Jeg både tilgitt og helbreda på korset. Ja, men du det. Når du tror det, så begynner du å tale det ut. Så får du kontakt med headquarters. Da sendingen optimal. Da har du justert mottageren din. Det sånn du justerer radiofrekvensene, eller holdt jeg på å si, du snur litt på det hjulet, for å få inn den kanalen du vil ha inn. Jeg tror det som ferdig. Jeg tror at alt ligger her. Guds kraft ligger tilgjengelig i det usynlige. Jeg i det synlige. Men jeg vet at alt ble til av det usynlige. Så jeg tror det, og så taler jeg det ut. Da stikker du fysisk altså din kontakt inn i støpselet. Og så det kontakt med headquarters. Da det fysisk berøring med det usynlige. Du sammenføyer det usynlige og det synlige, sånn at det der smeller det. Og det når vi gjør det, da opplever vi Guds kraft. Da opplever vi Guds kjærlighet. Da opplever vi tilgivelse også. Mange sliter med å tilgi seg selv. Enda de tilgitt. Og holdt jeg på å si, de tror ikke at Gud har tilgitt dem heller. Det nettopp fordi at de ikke tror det. Men troen kommer av det du hører. Hvis du hører at du tilgitt, Jesus tilga deg alle dine synder, men det har vi hørt ganske mange ganger, så det begynner vi å tro på. Og da det kontakt. Så kjenner man fordømmelsen, skyld og skam begynner å forsvinne. Ikke sant? Men når det gjelder helbredelse, så det akkurat samme prinsipp, for det troens lov som gjelder. Det en lovmessighet. Det virker hver gang, 10 av 10 ganger. Det ikke sånn at Gud sitter og sier ja eller nei. Alt ettersom hvordan du ber og maser til han. Nei, han ferdig med å høre på maset ditt. Når det gjelder, når du konge, da må ikke du drive og få en annen til å prate for deg. Da det du som kongen. Forstår du hva jeg mener med konge? Det at du taler, du forteller omstendighetene hvordan det skal være. Dette ekstrem trosforkynnelse. Men for at det skal gå inn, så må vi si det på den måten. Men halleluja! Du skjønner, det ikke noe nederlag om det ikke funker første gangen, om det ikke funker andre gangen. Da bare fortsetter vi å vende oss til Gud. Det da vi skal, da skal vi ikke mase om det vi trenger. Hør på meg da. Da behøver vi ikke mase om det vi trenger. Vi behøver ikke mase om helbredelse. Da vi fellesskap med Gud. Da vi prest. Da går vi inn, og så har vi prestetjeneste. Da løfter vi våre hender, vi taler i tunge, vi synger i ånden. Vi priser Gud for hvem han hva han har gjort for meg. For blodet, for kraften, for helse og så videre. Må gjerne takke for alt de tingene. Og så kjenner vi hvordan vi blir løftet ut av bekymring. Vi blir løftet ut av vårt, holdt jeg på å si, gode skinn. Og da kjenner vi at, wow, dette var sterkt. Ja, men det da du i posisjon til å handle som konge. Da autoriteten der. Du hadde den hele tiden, men da, når du taler, så vet du at det skjer. Veldig ofte så taler vi for fort. Med en gang vi får en melding om at noen syke, ja, da må vi be, og så setter vi oss ned, og så ber vi vantrosbønner. Og så fyrer vi bare opp enda mer vantro. Ja, hvordan fyrer vi opp den? Jo, fordi at vi driver og maser med Gud. Det ikke å mase med Gud når du kommer til han og bare deg selv. Når du bare deler ut hjertet ditt, du utøser ditt hjerte og har fellesskap med han. Det intim fellesskap med Gud. Men når du kommer ut igjen, da du... Derfor så står vi går ut og inn, og så finner vi føde. Vi går inn til han, så går vi ut igjen, og så... hersker vi, og så råder vi, som de kongene vi er. Dere et hellig presteskap, et kongelig presteskap. Men der må vi skille mellom, har vi noen med skjegg her? Med snør og bart, som vi sier. Det viktig å skille mellom snør og bart. Du prest, og så du konge. Men når vi mikser de to tingene der sånn, så skjønner vi ikke hvorfor det skjer. Ikke skjer noe. Når vi skal ha noe, fra Gud, så skal vi først tro at vi har fått det. Og da sier Bibelen,
tro bare at dere har fått det, så skal dere få det. Ja, men det er jo feil enda. Mange sier at det, ja, men jeg vil ikke tro det før jeg får se det. Nei, men Bibelen sier motsatt. Tro bare at du har fått det, så skal du få det. Så da ser du, jeg tror det her nå, jeg tror at alt er ferdig, og så tror jeg at jeg har fått det. Da kan du si takk Jesus for at jeg har fått det. Og så må du lære deg litt om hvordan du skal, om du skal tale til problemet, om du skal be ting flytte på seg. Du må tale sluttproduktet, for å si det sånn da. Jeg har jo lært noen ganske nyfrelste i menigheten til å... Når jeg var nyfrelst, så sleit vi med penger. Jeg har slitt med det etterpå, altså, det er ikke det. Men den rike skal jo si, nei, den fattige skal si, jeg er blitt rik. Så det er et eller annet med, det er noen sånn merkelige greier. Når Bibelen oppmuntrer deg til å si at du blir rik når du er fattig, så står det her, du vet at all Guds rikdom finnes her, mens jeg fysisk er fattig her. Da skal du tro på løftet, og så skal du si at du har blitt rik, selv om du fysisk ikke har blitt det. Og da vil vantroen på den siden her stå og rope, du ljuger, din løgner. Ikke sant? Det er ikke sant, det er ikke sant, det er ikke sant. Men det er vantrosånden som roper det. Troens ånd, det er Jesus i deg. Jeg tror, derfor taler jeg. Vi setter vår tro i funksjon med at vi tror det, og så taler vi det. Men det vil rope herfra en stund. Men vi må bare be det tistill. Akkurat som Jesus sa til fikentreet. Han svarte fikentreet, står det på engelsk. Når fikentreet ropte, det er ikke sesong. Jesus var sulten og skulle ha mat. Så sa han, det er ikke sesong for fiken. Så ropte det fikentreet. For det var bare løv på fikentreet. Så det ropte til Jesus. Ingen av de andre disiplene hørte det. Det var bare Jesus som hørte det. For det sa at han svarte fikentreet, står det på engelsk. Og så sa han, fra nå av skal ingen lenger spise frukten av deg. Og fikentreet, det visna. Vi må forstå at ting roper. Døde ting roper. Levende ting roper, mennesker roper, djevelen roper, du roper, vantroen roper. Få den til å holde kjeft. Det beste du kan gjøre når du ber om helbredelse, du ber for andre om helbredelse, du taler til smerten, og når du sjekker det litt sånn ut sånn, så er det verste du kan si, det er å tale det vantroen sier. Det er dumt. Da fanger du det, de tankene, for tankene kommer. De kan du ikke hindre. Det virker ikke. Frykten prøver seg. Og nå dummer du deg ut. Da vet du, for du har lagt inn viruset på det der, eller antivirusen som sier at menneskefrykt fører i snare. Den som frykter mennesket setter felle for seg selv. Jeg vil ikke sette opp en felle for meg selv nå, så jeg blåser hva folk mener. Jeg prøver bare å gi deg litt hardere hud her nå. Du vet, vantroen er en ånd. Vantroens ånd. Jesus refser disiplene sine. Det er få ganger jeg ser Jesus refser disiplene sine. Han refser farisere og skriftlærde, det har vi pratet mye om. Men det er noen få enkelte ganger hvor han refser disiplene sine. Han sier, på grunn av deres vantro. Dere vantro og vrange slekt, hvor lenge skal jeg holde ut med dere? Ja, det er ikke så hyggelig å høre. Men de visste at her er det ikke rom for vantro. Det er ikke rom for tvil. Hvis troen skal fungere. Vi vil jo at ting skal fungere. Hvis jeg har vært bortreist lenge, og så kommer jeg tilbake, og så er det mørkt hjemme hos oss. Og så kommer jeg inn og spør, tror du det er mørkt her? Jeg har vært sånn i 14 år. I 14 år er du tjukk i huet, vil jeg ha sagt da. Nei, da har vi kanskje ikke brukt så sterke ord, men... Kanskje til og med har sagt, er du idiot? Nei, det vil jeg ikke sagt. Bare finn på dine egne ord. Men jeg vil sagt, er du tjukk i huet da? Det kunne jeg sagt. For her har du vært, og det er kaldt. Vannet har fryset jo. Alt er bare krise. Du må jo gjøre noe. Ja, men det bare skjedde, det ble mørkt. Og så ble jeg sittende her da, og så fant jeg ikke ut av noe. Jeg prøvde du og sjekket du hovedsikringen. Hovedsikring, hva er det for noe? Ja, men ring noen da. Få litt rådgivning. Spør noen om hjelp. Jeg ville synes det var merkelig. Ja, hvordan sammenligner du det? Jo, for at vantro tro
er på en måte det der å forstå ting, sette seg litt inn i ting, at det finnes en åndelig verden. Det finnes en djevel. Og det står om, jeg taler til dere barn fordi dere har fått syndene tillit. Det er fantastisk. Og det er det viktigste. Men så sier jeg at så vokser de barna opp og blir ungdom. Og så sier Bibelen at jeg taler til dere unge fordi Guds ord blir i dere. Dere har forstått ordet. Dere har forstått løftene. Og så står det at den onde er, har dere beseiret. Dere har overvunnet den onde. Plutselig så begynner dere å gi litt motstand til sykdommer. Dere begynner å gi litt motstand til fattigdommen. Så at alt er så smått og dårlig. Og det er alltid jeg som er så uheldig. Det er alltid jeg som blir syk. Nei, det er ikke alltid du. Du er uvitende om at vantroen har tatt over, og troen slutter å fungere. Og da bruker jeg et eksempel igjen for nye seere. Vantroen er et tog som drar den retningen. Troen er et annet tog, et lokomotiv som drar den retningen. Og så er du midt imellom. Hvem skal vinne? Så er det bare til å forstå hvordan kobler jeg fra vantroen. Og da sier Jesus, det handler ikke om stor eller liten tro. Det handler om at har du tro som et sennepsfrø, så er det nok. Har du tro som et sennepsfrø, så kan du si til dette fjellet, løft deg opp, kast deg i havet. Og hvis du ikke tviler på det du sier, så skal det skje det du sier. Fantastisk. Jeg tror, derfor taler jeg. For dersom du bekjenner Herren Jesus med din munn, og tror i ditt hjerte at Gud har oppreist ham fra de døde, så skal du bli frelst. Da tenker de fleste, da skal du bli født på ny. Men ordet frelst kan også bety helbreda. Det kan også bety utfridd fra fare. Satt i stand til den opprinnelige situasjonen du var i. Så når du tror det, og så taler du ut, du bekjenner. For med hjertet tror vi til rettferdighet, og med munnen bekjenner vi til frelse. Disse to pluggene. Skriften sier jo, hver den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme. Hver den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme. Skal vi fortsette å lese vers 12 etterpå.